Da vil jeg ønske deg hjertelig velkommen til en ny fredagskveld her på Studio Direkte TV Visjon Norge. Mitt navn er Astrid Weber Gelein-Laurens, og jeg skal lede deg gjennom disse to timene fram til klokka 22. Vi har spennende gjester med oss i kveld. Pastor Gjermund Igland kommer. Du møter også Maria Berge. Jeg vil lese fra Lukas 15 og vers 1 i Jesu navn. Alle tollere og syndere holdt seg nær til ham for å høre ham. Og både fariseere og de skriftlærde knurret og sa, denne mannen tar imot syndere og spiser sammen med dem. Da fortalte han denne lignelsen til dem. Om noen av dere har 100 sauer og mister en av dem, vil han da ikke forlate de 99 i ødemarken og gå av sted og lete etter den som er kommet bort, til han finner den? Og når han har funnet den, legger han den på sine skuldre og gleder seg. Og når han kommer hjem, ber han sammen med venner og naboer og sier, «Gled dere med meg, for jeg har funnet igjen sauen som jeg hadde mistet. Og jeg sier dere, slik skal det være større glede i himmelen over én synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige som ikke trenger til omvendelse.» Her står det at det var to forskjellige grupper mennesker som Jesus snakker om. Det var tollere og syndere på den ene siden, og så var det farisere og skriftlærde på den andre siden. Tollere og syndere, står det, de holdt seg nær til ham, altså Jesus. Men fariseren og skriftlærde, de knurret. Og to forskjellige måter å tilnærme seg Jesus på. Kanskje det er slik også i dag. Denne mannen tar imot syndere og spiser sammen med dem. Da synes Jesus det var på plass å fortelle en lignelse. Og da han begynner å fortelle om denne mannen som hadde 100 sauer. Og plutselig så han at det var én som var borte i saueflokken. Og da gikk han fra de 99. Og så har jeg mange ganger tenkt på, hvordan kunne han vite at det var akkurat 99 i den saueflokken? Når var det han talte de sauene da? Var det en gang om dagen, eller en gang om uken, eller hvert minutt? Jeg tenker at dette må ligge på at Gud er Gud, og vi er mennesker. Jeg tror han hadde oversikt hele tiden. Det er derfor han er Gud. Det står i alle fall at han forlot de 99, og det tenker jeg det er sikkert litt sånn han tenkte at de har jo noen å være sammen med. De klarer seg en stund. Og så gikk han for å finne den ene, og så står det at han leter helt til han fant sauen. Og jeg hadde så lyst til å oppmuntre deg i dag. Du som er mamma, pappa, eller bror, eller søster, eller har en venn, eller whatever. Husk på det. At om du har bedt en liten stund, eller i mange, mange år, så sier Guds ord at Jesus, han leter helt til han finner sauen sin. Så står det, når han har funnet den, så gjør han noen ting. Han legger den på skuldrene sine. En, så gleder han seg. Og så når han kommer hjem, så må han be venner og naboer og si, å glede seg. Og jeg tenker på det, hvorfor må han spørre vennene og naboene om de skal glede seg? Hyrden er jo allerede glad, for han fant sauen sin. Hvorfor må han be vennene og nabo om å glede seg med ham? Kanskje ikke de var så glad? Kanskje de var blant fariseerne og skriftlærde og ikke ville glede seg? Kanskje de syntes det var altfor lettvint? Og her tror jeg kanskje det er et stikkord, for det er jo pussig at i vers 7 så står det, Jesus sier, jeg sier det, sånn skal det være større glede i himmelen over en synder som omvender seg.
Men i alle dager tenkte jeg når jeg leste den teksten. Jeg har lest den mange ganger, men det har ikke gått opp for meg før de siste halvåret. Det står her at jeg gleder himmelen nummer en som omvender seg. Jeg kan ikke lese om noen omvendelse her, sånn som jeg tenker. Jeg leser om en hyrde, en som eier en sau. Og det står jo bare om ham. Det står ikke noe om denne sauen, egentlig. For det står det at sauen han var bare mistet han. Men det står om Jesus, det vil si hyrden, han forlot de 99. Og så står det at han begynte å lete. Det står fortsatt ingenting om sauen. Og han leter helt til han finner den. Og så står det, når han har funnet den, så legger han den på sine skuldre. Og så begynner han å glede seg. Hvordan kan Jesus si, slik skal det være større glede i himmelen over en synder som omvender seg? Sauen hadde ikke gjort noen ting. Men, ikke sånn som vi tenker på omvendelse i avfall, at han hadde sluttet med mange ting. Men sauen lot seg finne, og lot seg elske, og lot seg bære. Og for meg ser det ut som det kalles å omvende seg. Så for meg er det en enorm lettelse å begynne å tenke at det å omvende seg er å vende seg til Jesus på den måten at jeg lar meg elske, lar meg finne, og lar meg bære. Jeg vil også lese videre fra det samme kapitlet, fra vers 11. Der kan du lese om en mann som hadde to sønner, og nå skal vi lese om akkurat det Levi og Miriam sang om. Den yngste sønnen sa til faren, «Gi meg det boet som tilfaller meg.» Og da skiftet han sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager senere samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro av sted til et land langt borte. Og så leser vi videre at han hadde det veldig ålreit en stund, men så plutselig gikk han tom for penger. Og da begynte han å befinne seg sammen med grisene. Da var han så fortvilt at han tenkte med seg selv, nå vil jeg gå hjem, og så vil jeg gå til faren min, og så må jeg spørre om jeg kan få lov å være en tjener. Det som er fantastisk her, det er at i vers 20 så står det, han sto opp og kom til hans far, men da han enda var langt borte, så faren ham. Og da tenker jeg at jeg har så lyst til å velsigne deg, til å bli kjempeglad for akkurat det, at om du skulle være langt borte, så ser din far deg. Og som det står i teksten, det faren gjorde var å løpe sønnen i møte og kysse ham. Og på grunnteksten står det visst til og med kyssende ham. Jeg tror ikke at han kysset han en gang og forsvant igjen. For meg hørtes ut som han kysset han helt til han kom hjem. Kanskje det siste stykket er veldig vanskelig å gå alene. At det var nettopp derfor faren løp for å kysse ham og kysset ham hele veien hjem. Da er vi så heldige her på TV Visjon Norge at vi har en helt fantastisk gjest i studio, Gjermund Igland. Hjertelig takk for at du kom hit i kveld. Jo, takk. Og nå tror jeg tror at massevis av seere tenker, hvem i all verden er Gjermund Igland? Ja, skal jeg prøve å svare på det selv, så må jeg jo si det måtte Astrid til å få invitert meg veien hit i kveld. Men jeg er født to ganger i Grimstad. Jeg er sørlending, men har de siste 30 årene jobbet som pastor i det Norske Misjonsforbundet. Gift, har tre voksne barn, to av de er gift igjen, og så, ja, for tida så er jeg stasjonert i Grimstad og jobber delvis der, men allermest nå i Kristiansand. Du sier du er født to ganger. Det ja, må du si litt om. Nei, det er en litt sånn festlig historie, fordi at har jo sentralisering har pågått mange år, men Grimstad sykehus ble lagt ned rett etter jeg ble født. Jeg vet ikke om sjokket var for stort, men i hvert fall så stengte de dørene samme høsten i 1960. Og det var blant de siste årskullene som ble født i Grimstad. Og så er det slik at jeg opplevde
å bli en kristen, det som Bibelen kaller å bli født på ny, det skjedde også i Grimstad. Så der så sier jeg det litt sånn festlig at jeg er født to ganger i Grimstad. Hvor gammel var du da? Jeg har en frelsesopplevelse som jeg daterer til da jeg var 14,5 år gammel. Men jeg hadde vokst opp i et kristent hjem, en mor og en far som har bedt, en bestemor og som hele livet har bedt for oss. Så jeg hadde veldig mye med meg i bagasjen fra søndagsskole og så videre. Men jeg hadde en veldig tydelig opplevelse i 1975, den våren. Så var det Bjørn Bergmann som hadde møter i Grimstad Misjonskirke. Og da gikk jeg i bønnerommet, og så bøyde jeg mine kne, og så inviterte jeg Jesus inn i livet mitt, og det er min omvendelse. Fantastisk historie. Ja, det var en veldig avgjørende ting. Ja. Og så var det det at jeg hadde en far som var predikant. Mm-hmm. Og ærlig talt så var det ikke det kuleste jeg visste å gå på møter, og var kommet egentlig i en sånn situasjon at jeg hadde mindre og mindre interesse av det. Mm-hmm. Men hva som skjedde den våren, det var at det var akkurat som noe våkna til liv inni meg, og så ble det en fantastisk opplevelse. Og jeg må si, den mannen som hadde disse vekkelsesmøtene i Grimstad Misjonskirke, Bjørn Bergmann, han malte evangeliet på en sånn måte at da ga jeg mitt liv til Jesus, og der har jeg vært. Mm-hmm. Og siden det, Gjermund, slik som jeg kjenner deg, og mange med meg, så er du av samme typen. Du har fått det i hjertet ditt, og en lengsel etter å male Jesus for andre, og dermed så havnet du i Oslo som pastor. Ja, altså det begynner jo egentlig før det, for det at jeg var et par og 20 år gammel og reiste på en internasjonal bibelskole der i Midtøsten. Jeg var på Kypros, jeg var i Jordan. Og jeg hadde egentlig bestemt meg litt tidligere i livet, fordi jeg hadde en far som var predikant, så det var en ting ikke jeg skulle bli, men jeg visste ikke hva jeg skulle bli. Men på den bibelskolen så opplevde jeg et veldig tydelig kall. Så når jeg kom til Norge våren etter og landet på Fornebu, så reiste jeg til Ansgar bibelskole eller teologiske seminar og signet inn, og så startet jeg et pastorstudie der, som jeg var i 4 år. Og så har jeg vært mer eller mindre sammenhengende pastor i 30 år i Misjonsforbundet. Både i Stavanger, i Skien, og som du sier her, omtrent halvdelen av tiden, 14 år, har jeg vært i Oslo Misjonskirke i Betlehem. Ja. Og da er jeg litt nysgjerrig på, hva var det som brakte deg til Oslo? Var det en drøm du hadde hatt? Nei, altså, jeg tror jeg tør si at når jeg studerte i Oslo, så fikk jeg sans for byen. Og selv om jeg er Grimstad-gutt, så har vel egentlig, er det to byer i hjertet mitt, så var det Oslo. Mm. Så var vi etablert i Skien, hadde det veldig bra der. Vi hadde fått 2 jenter, og i Gjerpen Misjonskirke, trygg bosetning og hadde det greit, og så får vi en henvendelse fra Oslo om vi kunne tenke meg å komme der som pastor, og da tenkte jeg, det blir ikke aktuelt. Og de tilbydde oss pastorbolig i Norges tettest befolkede dal, i Groruddalen på Ammerud, og jeg var veldig, det var egentlig litt skummelt sånn familiært, men jeg tror etter å si at egentlig både kona og med landet ned på at vi, dette gjorde vi. Ja. Så jeg skal si en ting om Oslo, så hadde jeg vært pastor i Oslo i 8 måneder. Da hadde jeg en kallsopplevelse, som jeg tror kanskje er vel det sterkeste jeg har hatt. Jeg kan datere den på klokkeslett og dato i mars 95. Kjørte på Østerakervei og var på vei til noe, men da opplevde jeg at Gud tok innsida. Og det er vel noe av grunnen til at vi var i Oslo gjennom så mange år. Ja. Men at Gud tok innsida, det må du si litt mer om da. Nei, altså, det er jo vanskelig. Jeg tenker at det er en utfordring å vite hva skal en, hva skal en ikke. Du har et ønske om å tjene Jesus, og av og til tror jeg kanskje vi legger for stor vekt på hvor det skal være akkurat der. Mm. For det viktigste er å formidle Jesus der vi er, og ikke alltid tenke seg et annet sted.
Men jeg fikk en kjærlighet til byen som blant annet førte oss sammen i et felleskristent arbeid. Noen år etterpå så var Spektrum ved årtusenskiftet over 5000 mennesker, hvor vi hadde en celebration. Og siden ble det bønn for Oslo, hvor vi var altså de fleste kirker og menigheter sammen i et 24-7 bønnemøte i januar hvert år. Så det var noe spesielt for meg de årene i Skien. Ja. Men jeg opplever jo også, når jeg da i 2008 løsnet ankeret, så var det også riktig for oss som familie. Da ventet jeg tilbake til barndomstraktene, ja, til, holdt jeg på å si, fedrenes jord, hvor min familie har bodd gjennom flere slektsledd. Ja, akkurat. Men Gjermund, du har en forferdelig historie som jeg har så lyst til å fortelle våre seere. Ja, det handler om noe som skjedde deg. Ja, jeg hadde ikke så lyst til å fortelle den selv, Astrid. Nei. Men jeg vet jo at du er sjefen, og jeg måtte jo forberede det da. Mm. Det er snart 10 år siden. Det var en juli da i 2006. Vi var akkurat ferdig egentlig, og hadde reist på ferie til Sørlandet, på en hytte som vi hadde på de tidspunktene, og skulle være der 3 uker. Og så hadde minstejenta med vært ute og fisket dagen før. Kona av de to eldste hadde vært på fotballkamp og sett Start tape for Rosenborg. Og så sitter vi rundt middagsbordet en mandag sen ettermiddag tidlig kveld. Og så skulle jeg kløyve noe ved, og så hadde jeg hentet traktor, og så skulle jeg kjøre inn. Men jeg måtte fjerne bare et lite kratt egentlig. Så var motorsaga i dårlig stand, for de som kan det, så gikk den ikke på tomgang. Så det var et fryktelig våpen, og jeg må også si, hvis jeg skal fortelle historien, at jeg var dum. Ja. Uten verneutstyr, uten noen ting, så det var bare de lille tenkte. Så gikk jeg hen, og den går og hyler på fullt, og så går jeg hen og skal rydde de, og så er jeg jo et øyeblikk uaktsom, og dette, Astrid, dette hadde jeg gjort i 25-30 år siden jeg var ungdom, hadde brukt dette redskapet til ferie og til sånn hobbyhogst. Mm. Og så plutselig så river saga tvers over maven. Her sånn. Og så kikker jeg ned. Og så henger magesekken ned på beltet mitt. Så jeg må ta den høyre handa, og så griper jeg den, og legger den inn i den åpningen, og holder igjen. Så beveger jeg meg et stykke hen på ca. 15 meter, og legger meg på ryggen. Og når kona ser meg, så tenker hun, nå har han kappet fingrene av seg. Men så ser hun at jeg åpnet hele buken. Og det var liksom første gang hun fikk se meg fra innsida. Ja. Så fikk vi et håndkle rundt, og så holdt hun meg sammen mens vi ringte 113. Og slik lå jeg i 25 minutter omtrent, før både ambulanse og helikopter landet og fløy meg inn til Kristiansand sykehus. Og jeg var bevisst hele tiden. Følte med på det som skjedde, og jeg fikk jo når ambulansen kom sånne nåler inn og intravenøst, og hva det var for noen forskjellige ting. Og var egentlig klar over at det kunne ha vært veldig farlig. Kona med sykepleier, vet ikke hvor stor forskjell det var akkurat det, men hun var noenlunde kald opp i dette her, selv om hun ga uttrykk for til nødetaten at hun var redd for livet mitt. Og så kommer jeg inn da, og så sier legen til meg etterpå at når han hørte jeg hadde sotet en motorsag i magen, så tenkte jeg, dette kan ikke gå godt. Så tok han og kuttet meg sånn, og brettet meg ut, og så sydde han sammen magesekken, og eksaminerte det andre. Og i løpet av en uke, så spaserte jeg for egen maskin ut av sykehuset, og du må være klar over at jeg var kanskje en millimeter eller en centimeter fra aorta, og hadde jeg tatt den, 15 sekunder, så er du gone. Og da er det de bilder som du spurte meg om, som jo er ganske festlige, hvor jeg står med korset på magen, for jeg kutta her, og legen kutta der. Og der ser du meg på Kristiansand sykehus, sånn ser det ut, overlege Mjåland som har sydd meg sammen, og han hadde det veldig festig med dette bildet her, hvor vi sto, for han kom til avdelingen hvor var et par ganger denne uka jeg lå inne, og så var Russland ved en tur i gangen, du ser han spiser nista, lødde seg det samme med,
Og så kommer der andre pasientene med en rullator eller en sånn rullende prekestol, og så peker han bort på korset, og så sier han til dem, hva tror dere han jobber med? Hva jobber han med? Og da var det noen som prøvde å zoome inn og fant ut, jo, et kors, kan det være noe med kirka? Ja. Jeg skal ikke si at vi fikk et vitnemøte, men jo, jeg måtte jo tilkjenne at jeg var pastor. Mm. Så det var litt festlig, så jeg har et kors på magen her. Ja. Nei, det er vel ikke noe sannsynlig at jeg konverterer til katolisismen, for meg hadde det vært enklere, og du vet, de korser seg. Ja. Jeg kunne bare ha tatt den, ja, så hadde det vært gjort. Vet du hva jeg skal si til våre seere? Følg med, for det kommer mer av denne fantastiske historien og denne spennende mannen. Ja, da kan jeg fortelle de seerne som er kommet til, helt i siste liten, at jeg sitter her med pastor Gjermund Igland. Du er pastor i Fevik Misjonskirke og i Salem Kristiansand. Du har nettopp fortalt seerne våre og meg en skrekkslagen historie om hvordan du fikk en øks i maven, og du var ved skyld i deg selv, og du har fortalt litt om forløpet. Det jeg har lyst til å spørre om, og som jeg sitter og tenker på her, hvor var Jesus da, Gjermund? Altså, jeg tenker som ellers i livet så er Jesus i stormen. Har du invitert han med, så hopper han ikke an, og livet er farlig. Vi har tre jenter, og eldste jenta den gangen var 15 år. Hun tok med seg søstrene på 13 og på 9 år. Og så løp de inn i hytta hvor jeg ligger på utsida, og så setter de seg på gulvet, og så begynner de å be. Det tok lang tid egentlig før jeg fikk høre om de bønnemøtet, men og det var ikke lenge så, 2-3 minutter. Da ba de for pappa. Og det er klart at det er ikke så enkelt å svare på. Kona mi sa det når vi ble intervjuet i et misjonsmagasin etter dette her, hvorfor skulle Gud svare akkurat våre bønner? For jeg tenker jo sånn, jeg hadde fortjent, så idiot som jeg var. Selverkjennelsen vokser på det. Så dum som jeg hadde vært, så hadde jeg fortjent vel at utgangen kunne ha blitt noe annet. Jeg var forberedt på det. Jeg tror ikke se ned her. Det gjorde jeg egentlig bare når jeg puttet magesekken på plass. Jeg hadde jo splittet den nå. Men jeg tenkte to tanker. De kan aldri noen tar fremme. Det er like sikkert som vi sitter her i dette studiet, Astrid. Og det er følgende at hvis jeg dør nå, da skal jeg møte Jesus. Og midt oppe i galskapet og stormen, så var det en utrolig god tanke. Nå har du stått liksom i 20 år og prekt om han, du har gitt livet for han, og så tenkte jeg det skulle bli interessant å møte Jesus. Jeg sier ikke at jeg var skuffet når jeg våkna klokka 3 den natta etter at jeg var sydd sammen, men det var den ene tanken som slo meg, og det andre som var helt krystallklart for meg. Hvis jeg dør nå, har jeg levd det livet jeg ønsket å leve? Og de spørsmålene vender tilbake til meg egentlig med visse mellomrom. Mm. Er jeg der jeg skal være? Holder jeg på med de? Mm. Og det var utrolig viktig for meg å tenke, var det dette du skulle bruke livet på? Og skulle jeg ha en tung dag på jobben, så tenker jeg, herre, var det dette du kalte til meg, så er det greit. Ja. Han hadde noen tunge dager, sjefen selv. Mm. Du sa akkurat at du var helt sikker på en ting, at hvis du dør nå, så kommer du til himmelen. Og da må jeg spørre, hvordan kunne du være så sikker på det? Det er sikkert mange av seerne våre som lurer akkurat på det. Mm. Jo, altså, som pastor gjennom 30 år har jeg vært ved mange dødsleier. Jeg har nok så nydelig vært nær mennesker som er terminale og som forbereder seg på å dø, som har stilt meg spørsmålet, kan du forrette begravelsen? Og som etter et liv er har bare en sånn trygghet for at når jeg dør skal jeg hjem til Jesus, så er det andre også som sliter mer med dette, er urolige, er usikker, og jeg vil ikke si at det ene er riktig og det andre galt, eller det ene normalt og det andre unormalt, men akkurat der hadde jeg en sånn visshet med at dør jeg nå, så skal jeg møte Jesus. Men Astrid, jeg hadde en kone som jeg elsker,
Jeg hadde tre barn som jeg var så glad i. Og du vet, jeg lå der 25 minutter, jeg fløy med helikopter, jeg var våken til de trillet meg inn dørene på sykehuset og spurte hva er fødselsnummer og satt deg i sprøyter som var vekk. Ja. Og jeg tenkte tanken på å reise fra de. Det var det verste. Ellers er det mye andre som vi strever og knoter med. Det hadde ikke vært krise å reise fra de. Men å reise fra de, det var de som var tøft da. Jeg tenkte, knapt 46 år, så var de tidligste laget. Men hvordan jeg skal være så sikker på det, det er kanskje noe som Bibelen sier, at det er en visshet, en trygghet. Jeg har i hvert fall levd med den i livet. Og det har ikke vært noen forandringer, og det var spesielt å få teste nå da, men det gjorde jeg den gangen. Ja. Veldig glad for at du delte dette, det er en veldig sterk historie. Og jeg sitter nå og tenker på, kan ikke du fortsatt dele hjermen det som ligger øverst i hjertet ditt? Det må være som kristen, først og fremst, som en Jesu etterfølger, og som det jeg står i som pastor, så tenker jeg, hva var det viktigste i Jesu liv? Hva var det han ville? Og da står det i Bibelen at menneskesønnen er kommet for å søke det som var fortapt, og frelse det. Lukas 19 sier, han er kommet for å søke det som var fortapt, og frelse det. Og jeg tenker, det er nesten som Jesus sier, hensikten med mitt liv, det er å lete etter den ene som er borte, i forhold til de andre 99 som er trygt innenfor. Og jeg tror det at vi som kristne i dag bør være mindre opptatt av vår egen kosmetikk og de som allerede er trygt innenfor, og sette fokus på hvem kan vi nå med evangeliet, hvem kan vi vinne. Og vi har så mange muligheter. Det er jo en nylig statistikk nå i 2015 som sier det at halvdelen av Norges befolkning tror på Gud. Og hvis det er slik at hjertet tror en og med munnen bekjenner en, så er det jo halvveis til frelsen. Og da må vi være med og dele troen og gi dem formodighet og si at Jesus er et liv å satse på. Veldig, veldig bra. Vi har snakket om litt av hvert, Gjermund, men det er noe jeg gjerne vil snakke litt mer med deg om. Vi har vært sammen i flere sammenhenger, og jeg har merket meg godt at du har et særskilt hjerte for de fremmede. Og jeg hører også at du bygger hus i Romania. Ja, det begynte med at vi driver jo misjon i Romania. Ja. For drøyt 15-16 år siden så reiste Wilhelm Langemyr, en predikant i Kristiansandstraktene, til Romania og startet et arbeid der nede, hvor det er plantet flere menigheter, hvor mennesker kommer til tro på Jesus. Og for 2 år siden så skulle konfirmantene fra Salem misjonsmenighet i Kristiansand til Romania, og da spurte ungdomslederen der om ikke jeg kunne være med. Jeg holdt på å si det skulle jeg ikke ha gjort, eller det var akkurat det jeg skulle gjøre. Ja. Men nå kom jeg hjem for halvannen uke siden fra den 7. turen til Romania på de 2 årene. Og vi har diakoner, vi støtter pastorer, vi er med i barne- og ungdomsarbeid der nede. Vi har bygd noen kirker. Men litt sånn, nesten på siden av dette, så skjedde det egentlig, og jeg var vel ikke klar over det, men jeg sto i februar første gang foran et elendig hus hvor vi besøkte og hadde med litt mat og hjelp. Mor og far og 5 barn i det huset. Jeg tror med et bilde som viser dette her, det gjorde et sånn inntrykk på meg, og jeg tenkte her må være mulig å gjøre noe. Men jeg sto foran det huset i den søledammen og visste en måned tidligere hadde det vært 20 kuldegrader. Og jeg tenkte på hvordan er det mulig ikke bare å overleve, men i det hele tatt leve i et sånt hjem. Mm. Så var jeg tilbake igjen noen måneder senere, og da tenkte jeg, nå er tida kommet. Så når jeg var hjemme, så fikk jeg et sides oppslag i Grimstad Adressetidene. Og jeg tenkte, jeg må ha 10 kjente i Grimstad som kan gi 3-4 tusen hver, så bygger vi et nytt hus til den familien. Jeg hadde noen der nede som skulle gjøre det. Vi lønner de 100 kroner dagen, og så skulle de reise et nytt hus.
Og så var jeg litt spent på responsen. Det var begynnelsen av juli før de kom opp til stykket. Og en dag i august så ringer en mann som har sett dette, og så sier han, du skal få 100.000 av meg. Og jeg hadde bare et liten sånn sparekonto på siden og drev litt sånn. Og så begynte dette å rulle, og så viste vi et bilde av ett hus som ble bygd, og to. Og så dro dette på seg, og til jul for et år siden så rundet vi 500.000. Og nå regner vi over igjen, og jeg tror vi snart er oppe 1 million. Og forrige uke så var jeg nede og se på hus, nummer 13 som var fullført. Det var gitt et bygningsfirma i Grimstad. Det er et par firmaer som har gitt et hus hver, men fremfor noe, masse givere. Og nå er det folk som fyller 60, 70, 80 års da og sier jeg har alle lysestager og vaser jeg trenger, gi det til Romania. Jeg setter på invitasjon til sånne dager. Og nå skal vi altså bygge fra februar-mars nå 6-8 nye hus til de aller fattigste. Jeg har ingenting med å plukke ut disse. Det er ordføreren i denne byen Spansov, Kalarashi fylke, helt sør i Romania, helt på grensen til Bulgaria, som sammen med en lokal pastor finner de som trenger det mest. Ja. Astrid, av og til er det mange utfordringer. Ja. Av og til har jeg tenkt, hva har jeg rotet meg inn i? Mm. Men søndag for 1,5 uke siden satt jeg hos en ung familie, 20-23 år og et barn på 2 år, i hus nummer 10 eller 11. Den opplevelsen jeg hadde den dagen, tenkte jeg, det er verdt alt sammen. Et totalt forandret liv, ja, på grunn av giverglede. Og så er det viktig at det er 6 karer som bygger disse hud rundt en cirka 40 år. Og vi brødfører altså gjennom hele året nå de 6 familiene som er 40 stykker cirka med dette husprosjektet. Og jeg møter så mange glade givere at i byen Grimstad og områdene rundt, nabobyene, ja, som bare vil være med, så hvor mange hus vi skal bygge, har jeg fått spørsmål, har ikke peiling. Men du må se et bilde av det første huset vi bygde, det var egentlig et dobbelt hus. Ja. Det var det huset de bytta med, disse som jeg sto foran det elendige. Og det var altså den familien, og så bodde der et ektepar ved siden av, så vi bygde en tomannsbolig. Og jeg tror du skulle ha de bildene med, så vi kunne se de. Og der, det huset er på ca. 60 kvadrat, det vil si det er 2 tomannsboliger, det er en tomannsbolig, og det er ca. 30-35 kvadrat hver. Og jeg tror jeg også har et bilde hvor den ene som var en handicappet mann, krøyb rundt på et jordgolv, og fra Grimstad så har vi fått fra de som har hjelpemiddelsentralen en rullestol og tre ned, og nå triller han rundt i strøget der, og han kommer til kirken jeg nede og møter. Det er bare en fest. Det er bare en fest, og det er en glede, og jeg tenker det er noe av det meningsfulle jeg gjør. Fantastisk, Gjermund. Jeg tenker nå at seerne kan ha mange tanker, mange følelser i forbindelse med det du har snakket om nå i cirka 20 minutter. Jeg tenker også at noen lurer på, hvordan kan jeg ta imot Jesus? Hvordan kan jeg bli en kristen? Vi har mange ikke-kristne mennesker som ikke enda har funnet veien hjem til far i himmelen, som ser på dette programmet. Og hva vil du si til dem, Gjermund? Jeg tror jeg må få lov å fortelle denne historien da, Astrid, hvis vi har tid til det. For det at jeg har vært pastor i Fevik 6 år. Nå er jeg omtrent fulltid i Kristiansand, i Salem. For 2 år siden så skulle jeg ha et introduksjonskurs for de som ville bli medlemmer. Da kommer Øystein. Og så var det en cirka 10-12 stykker jeg hadde den kvelden, og så sier jeg, kan jeg ikke høre litt hvordan jeg kom i kontakt med menigheten, og høre litt hvordan jeg tok imot Jesus? Så sier Øystein, og turen kommer til han, jeg ble frelst når jeg så på Visjon Norge, sa han. Jeg satt og så en kveld, og så skjønner jeg, jeg må jo ta imot Jesus. Og så ringer han callingsenteret, og så ber de med han til frelse. Og så sier de, ja, men du må ha en menighet å gå i når du bor i Kristiansand. Kan vi kontakte? Nei, sa han, det blir Salem, de. Mm. Og jeg spurte, hvorfor Salem? Jo, det var der jeg gikk på søndagsskolen. Ja. Og da var han noen av 60 år. Mm. Og så hadde han begynt å gå hos oss, han hadde vært på mannsmøter. Ja. Og så kommer han og vil bli medlem i menigheten. Fantastisk, Gjermund. Men den historien slutter ikke der, Astrid. Gjermund, det er slik at vår sendetid er
veldig snart slutt. Og jeg har så lyst at du skal be frelsesbønn før vi går av lufta. Det er nemlig slik at det er mange som ser på, som gjerne vil komme seg til Jesus, men vet ikke helt hvordan. Kan ikke du forklare hvordan de kan komme seg til Jesus? Du vil be at jeg skal be en enkel frelsesbønn. Ja. Og så skal vi gjøre det sånn at de ber etter. Da må du be sammen med de. Det skal jeg gjøre. Da ber vi en enkel bønn, og så sier jeg det å ta imot Jesus. Det er bare å invitere han inn i livet ditt. Den som har sønnen, sier Bibelen, har eier livet. Da ber vi. Og da kan du be sammen med meg. Allmektige Gud. Allmektige Gud. Takk at du elsket verden så høyt. Takk at du elsket verden så høyt. At du ga oss Jesus. At du ga oss Jesus. Og takk Jesus at du kom til jorden. Takk Jesus at du kom til jorden. Takk at du er død på et kors. Takk at du døde på et kors. For min synd. For min synd. Nå inviterer jeg deg inn i mitt liv. Nå inviterer jeg deg inn i mitt liv. Takk at du har tilgitt min synd. Takk at du har tilgitt min synd. Og at jeg skal få leve sammen med deg. Og at jeg skal få leve sammen med deg. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Gjermund Igland, jeg vil takke deg så hjertelig for at du kom i studio direkte. Gud vil signe deg. Og så vil jeg si til våre seere at du må henge med her på kanalen. Jeg skal straks få en ny gjest, og hun heter Maria Berge. Vi skal også få mer sang av de nydelige musikerne vi har her, Levi Bergerud og Miriam Våga. Nå får vi en ørliten pause, men heng endelig med oss. Gjermund Igland, jeg bare tenkte på at jeg glemte å si til deg, er det noen som har lysestaker og vaser og invitar som de gjerne vil sende ned til Romania gjennom deg? Er det en måte å gjøre det på? Kan man kontakte deg? Ja, altså vi har hjelpesendinger som går fra Salem og fra flere misjonskirker i Kristiansandsområdet, og vi sender ned trailer med det de trenger mest. Så det går igjen med noen mellomrom, og vi har også et mottak, så det er mulig å gjøre en henvendelse. Samtidig så, ja, så har vi også god tilgang på mange ting. Ja, kan man sende klær? Ja, vi har sendt mye klær, og vi sender noe klær til, og vi må etter hvert bli litt selektive med utlag, så det er, ja, noe kvalitet, og at det er varme klær om vinteren, men folk er velkommen til å være med. Ja, men det er jo kjempefint. Da kan man kontakte Gjermund Igland i Grimstad. Det var ikke vanskelig å finne på 1881, heller ikke på Facebook. Så det er kjempefint for seerne våre som har lyst til å støtte dette fantastiske prosjektet. Jeg er så glad for du kom, jeg har allerede takket deg. Og jeg vil bare endelig si til seerne våre, heng med, for her blir det spennende utover. Da har jeg den store gleden av å fortelle nye seere at du er på TV Visjon Norge studio direkte. Mitt navn er Astrid Weber Gelein-Leverens, og jeg skal være med deg fram til klokka 22. Du har sikkert hørt om kvinner i nettverk. Og 12. og 13. februar, ganske snart, så skal vi ha en regionskonferanse på vakre Strand Hotel på Fevik. Og jeg har den store gleden av å ønske damer i alle aldre hjertelig velkommen til denne konferansen i Aust-Agder, og også om du ikke bor i Aust-Agder. Det er noen fantastiske talere som kommer, Rachel Hickson, Elin Fagerbakke, og jeg skal også tale. Og som om det ikke var nok, så har Kvinner i Nettverk en regionskonferanse i Rogaland, og det er denne helgen. Gå inn på www.kvinneridettverk.no og bare kom deg til denne konferansen. Det skjer også store ting i Tønsberg. Det er Pinsekirka i Betania. 16. og 17. februar så blir det en bønnekonferanse her. Gå dit, meld deg på og bli med. Den siste store nyheten jeg skal fortelle, det er at Garnes,
to tvillingsøstre som synger nydelig. De gir faktisk en gratis entré-støttekonsert til Stine Sofies stiftelse førstkommende mandag. Og det skal skje på Stine Sofie senteret i Grimstad. Det er altså et helt nytt mestringssenter for voldsutsatte barn. Og dette senteret ligger i Østerhus i Grimstad. Altså førstkommende mandag klokka 19.30 er du hjertelig velkommen til å høre på denne støttekonserten med Garnes. Nå har jeg fått en ny gjest i studio, som jeg er veldig glad i og som jeg kjenner godt. Maria Berge, tusen takk for at du kom hit i kveld. Takk, Astrid. Jeg tenker, hele Grimstad kjenner deg, men ser over hele Norge kjenner jeg ikke. Og nei, da må jeg spørre, hvem er Maria Berge? Ja, jeg er Maria Berge. Jeg er mamma til to skjønne gutter, Jonathan og Gabriel. Og så er jeg kona til Odd Arild Berge. Og så bor jeg i Grimstad, som du har nevnt. Jeg er utdannet vernepleier og jobber i Grimstad med enslige mindreårige flyktninger. Ja. Som jeg elsker. Mm. Både de og den jobben, det er fantastisk. Ja, det var litt om meg. Ja. Ja. Og i tillegg så har jeg hørt at som ung jente, så begynte du å gå i Grimstad misjonskirke. Og hva i all verden førte deg dit? Ja, det kan du spørre om. Jeg er født av mamma og pappa, oppvokst i en fantastisk trygg og god familie med to brødre. Så jeg har på en måte hatt Jesus med meg hele tiden. Jeg husker som liten jente at jeg hadde drømte om Jesus, og det har vært sånn kjærlig og godt med meg hele livet. Mm. Og det har vært fint. Og så har det vært år som jeg ikke har nødvendigvis tenkt så mye på Jesus, eller han har hatt så stor del av mitt liv. Men så var det en periode når jeg var, ja, jeg var kanskje sånn 12-13 år, så var det en sommer. Da ble jeg kontaktet egentlig. Jeg kjente han litt fra før. Fikk en telefon av Bård Eide, min gode venn, og Maria Knudsen, som ble min veldig gode venn. Mm. Så ringte de meg til den sommeren, da var jeg bare 12 år, og spurte om jeg ville være med på et sånn show, eller det var Liv og Vekst, som er Misjonsforbundets sommerkonferansestevne, ja, som var i Grimstad før. Spurte om jeg ville være med på det, og jeg takket ja til det og var forventningsfull. De visste at jeg drev med turen og sånn. Og den sommeren så var vi sammen hele tiden. Og da skjedde det noe nytt, tror jeg, med meg i løpet av den sommeren, og fikk lov til å være med på det. Ja. Da både at jeg på en måte kjente at nå var tiden inne for å ta det steget selv, eller ta det valget om å fortsette å følge Jesus, og så var det, tror jeg, at jeg kjente Jesus levende på en helt ny måte, eller kjente tilbake til noe av det som hadde vært når jeg var helt liten, bare på en helt ny måte. Ja. Så da, ja, da kjente jeg på en måte at Jesus, at jeg fikk oppleve hans kjærlighet med å kjenne på det. Så det var, da skjedde det nytt, og da begynte jeg i misjonskirka etter den sommeren. Da hadde de en dansegruppe der, som jeg fikk lov til å være med i. Og så begynte jeg å gå der, og så fikk jeg jo venner, og det merker jeg også ble på et annet plan. Ja. Vi delte troa, vi delte noe av det som alltid hadde vært viktig for meg, men kanskje da ble enda mer viktig for meg da, fra den tida. Ja, så jeg fortsatte og er fortsatt, og er der fortsatt. Ja, ja, for det snakket vi to litt om, at det er mange som begynner i en kirke, men en ting er å begynne, men å bli der. Ja. Det handlet da for deg om at du fikk venner. Ja. Og det har du fortsatt. Ja, det har jeg fortsatt. Og så var det fantastisk å få oppleve det levende fellesskapet, at man sammen kunne på en måte få være sammen med Jesus, sammen. Og så har jeg opplevd hele tiden der at jeg har fått lov til å ha vært en sånn person, og er det fremdeles at jeg trenger å stille spørsmål. Jeg må få lov til å være den jeg er med mine spørsmål, og det har vært rom for det. Ja. Det har vært så fint. Det er alltid jeg har kunnet stille de spørsmålene som jeg har trengt. Uten å bli plassert inn i noen boks, eller du skal mene sånn, eller du skal mene sånn. Jeg har kunnet være den jeg er, og vokse i det. Ja. Både i meg selv og med Jesus, og i tjeneste der. Så det har vært fint. Så fint. Ja. Jeg kjenner deg jo godt, Maria. Du ikke legger skjul på det. Vi går i samme kirke, Grimstad Misjonskirke, du og jeg. Det gjør.
jeg har veldig lyst til at du skal fortelle noe om den veldig sterk tjeneste som du står i, i Grimstad. Mm. Som ikke er direkte knyttet til Grimstad misjonskirke, men likevel, vil du fortelle litt om dette? Det vil jeg gjerne fortelle om. Og det synes jeg er så sterkt og godt å tenke tilbake til, at jeg får lov til å være med på det. For det, jeg skal nevne kort at det arbeidet, det heter til stede. Og så skal jeg komme tilbake og fortelle enda litt mer om det. Men det er på en måte, det arbeidet det handler om å hjelpe de som trenger det, som er i vanskelige situasjoner og som er i nød. Det er det arbeidet. Og det har også på en måte fulgt meg i hele mitt liv, fra da jeg var liten. Jeg har hatt en sånn nød etter å kunne hjelpe de som trenger det. Ja. Og før, kanskje når jeg var liten, så skjønte jeg ikke helt hva det var, men når jeg fikk da som tolvåring få oppleve Jesus sin kjærlighet selv, så på en måte har den nøden kommet så sterkt i tråd med det. Ja. Og jo mer jeg får oppleve Jesus, jo sterkere blir den nøden. Mm. Og derfor så har det vært helt fantastisk å kunne da komme i samtale. For det var egentlig sånn det begynte, det arbeidet. Ja, som heter Til stede. Som heter Til stede. Ja. Og som er et felles kristent utadrettet hjelpearbeid. Ja, så det er ikke én menighet som driver det. Nei. Nei, dette ønsker vi å være felles, for det er noe av det arbeidet. For vi tenker at menigheter har så mye mer å gå på, så mye mer kapasitet. Ja. Tenk hvor mange mennesker da, som ønsker å hjelpe, men som kanskje ikke alltid helt vet hvordan. Nei. På hvilken måte, eller hvem, eller sånn. Så det var på en måte våre samtaler i begynnelsen av dette arbeidet. Hvordan kan vi være med å sammenstå på tvers av menigheter og kirker og kristne, å kunne være med og gjøre det som vi tenker er kjernen i hele evangeliet. Jeg husker noen av de første samtalene vi hadde når vi snakket sammen. Mm. For det var nesten litt sånn, vi dulta bort i hverandre, så skjønte vi, det er jo flere som har lyst til å drive med sånn arbeid. Ja. Litt ut av kirka og hjelpe de som trenger det. Men du sier altså, når startet dette arbeidet til stede, og hvem startet det, og hvem er dere? Ja. I styret for eksempel? Ja, det kan jeg si litt om. Vi startet høsten, i det små høsten 2011. Ja. Og så er det, jeg er nestleder til stede, og Magnus Gelein, som man heller ikke trenger å legge skjul på, at han er din sønn, som jeg vet du er stolt av, og han er lederen av arbeidet. Mm-hmm. Og vi snakket sammen om dette og skjønte at vi er flere som har dette hjertet som brenner for dette. Sånn startet det, men det startet helt til det små. Det startet med at Magnus og en som heter Iv, som også er med i styret, begynte enda mer å oppsøke nøden. Samtidig så ble den på en måte bare mer og mer synlig for oss. Ja. Og det er den jo, og vi vet jo det, at selv om vi bor i Norge, så er det mennesker som har det vanskelig, som sliter på forskjellige måter, men vi vet ikke helt hvordan skal vi få tak i det. Og så gjorde vi et valg da i den startfasen av oss som styrer, i stedet for å på en måte, det er ingen som vil gjøre noe eller vil hjelpe, så tenkte vi, jo, jeg tror det finnes villige hjerter, som banker for de, og som ønsker å hjelpe, men så lenge man ikke vet hvem, så er det ikke alltid man kommer så mye lenger enn det. Nei. Så det ble den geniale tanken og ideen bak det arbeidet som Magnus står bak da, med den tanken å skulle organisere det hele på et vis. Ja. Ja. Så hvis jeg tenker den som er veldig interessert og som vil liksom få mer greie på dette, eller henge seg på det arbeidet om å hjelpe de som trenger det, har dere en mailadresse? Ja, den har vi, og den tror jeg de har fått her, så den kan komme opp. Det er tilstede@alfakrøllmail.com. Og send oss gjerne mail, og vi er villige til å fortelle og sende materiale for arbeidet, hvis noen er interessert å starte noe lignende. Og så kan jeg forklare, det er jo ikke alt som jeg har ikke sagt det engang, men det er et mailsystem. Det er et mailsystem, ja. Og som sagt så begynte vi i de små, og vi begynte i våre nettverk. Vi kjente til nød selv, og vi fikk på den måten inn behov. Og så delte vi i våre nettverk, og i våre sammenhenger. Til folk så fikk vi da etter hvert en gjeng som ble med på denne lista, på maillista. Og sånn fungerer det fra den dag i dag nå som det har vokst seg oppover. Ja. Vi får inn behov på mail. Hvordan får de som har det vanskelig greie på at de kan henvende seg noen sted? Ja, det har også vært sånn som har på en måte
vokser sakte, men sikkert frem. Ja. Ved at vi først har på en måte vært i kontakt med folk selv, så har vi fått inn, og så har vi knyttet til oss kontaktpersoner som kjenner til nøden i byen. Ja. Viktige kontaktpersoner som vi vet kjenner til nød, både i kommunen og ellers i det frivillige. Ja. Og på den måten så har på en måte det spredt seg. De har på folkemunnen holdt det på å si, man har sagt, fortalt om arbeidet. Ja. Og så har folk kunnet henvende seg, enten til sine kontaktpersoner eller direkte til oss med mail. Mm-hmm. Og så sender vi mailen ut til de frivillige som har sagt ja til å sette seg villig på den lista. Ja. Og så svarer den enkelte på det den ønsker. Ja. Og sånn på en måte ruller og går det, og så får mennesker hjelp. Ja. Ja. Mm. Dette er veldig spennende, og du har masse mer å fortelle, det vet jeg. Og vi snakker litt om dette strålende prosjektet som heter Til stede i Grimstad. Mm. Du har fortalt at det var en del mennesker som begynte å dele med hverandre drømmene sine om å kunne hjelpe og være til stede i andres nød. Så lurte dere på hvordan kan vi få tak i disse menneskene i Grimstad som har behov for hjelp, slik at vi kan få hjelpe dem. Og det er jo et hjertesukk som kommer fra selveste far i himmelen. Mm. Han sier jo, be, så skal dere få. Mm. Bank på, så skal det lukkes opp. Mm. Let, så skal dere finne. Og som jeg forstår, så er det massevis av mennesker i Grimstad som ber til Gud om hjelp. Mm. Og så får dere i dette prosjektet til stede erfare at dere blir noens bønnesvar. Mm. Og jeg bare lurer på, Maria, du sier at det er en del mennesker som setter seg opp på en liste som vil ha mail, hvor hjelpebehovene blir presentert. Ja. For eksempel har jeg selv lest, dame fra Eritrea, 2 små barn, trenger hjelp til barnevakt, trenger hjelp for å komme seg på cellegruppe, snakker litt norsk, bla bla bla, så kommer denne mailen ut til kanskje 100 eller 200. Hvor mange er det på denne maillisten cirka nå i dag? Jeg vet ikke akkurat antall, men jeg vet at vi er over 100. Over 100. Som er på lista nå, ja. Så da spretter denne mailen med det behovet opp på 100 PC-er. Og hva skjer så? Ja, hva skjer så? Da leser de mailen. Og så kan den enkelte av de frivillige slette den mailen, eller hva de måtte ville, holdt jeg på å si. Ja. Og så opplever de vi da oftest at det kommer svar. Ja. Fra en eller fra to. Ja, nettopp. Mm-hmm. For det vi frem til nå, det var jo en kvinne fra Eritrea, med 2 små barn, som akkurat hadde dette behovet. Ja. Og det helt fantastiske, av 100, så er det en som bare Jesus taler rett til hjertet til. Den damen skal du hjelpe, og den damen kan du hjelpe. Og hun mailer til dere. Jeg heter bla bla bla, vi kan ikke si noen navn her. Og jeg vil gjerne hjelpe. Og så setter til stede disse to i forbindelse med hverandre. Og dette er jo en solskinnshistorie. For denne damen fra Eritrea har kommet seg ut i cellegruppe, kommet ut i tjeneste i Guds rike, har fått barnevakt til barna sine, og i tillegg så har hun fått virkelig gode, varme relasjoner, både til denne hjelperen og til Grimstad Misjonskirke. Og så har nettverket bare begynt å blomstre. Og jeg tenker at, kan ikke du fortelle en slik suksesshistorie til? Jo, det er mange historier vi har, hva skal man ta, men det er det som er så stort å få lov til å se ringvirkningene av på en måte, ikke sant? Så er man bare et system som ønsker å legge til rette for at mennesker får hjelp, og at de som ønsker å hjelpe kan få lov til det. Og så skjer det store ringvirkninger. Jeg tenker nå på en mann som til stede har vært involvert i, som er alenefar til 4 små barn. Og for en god stund tilbake så var livet hans og situasjonen helt håpløs. Og han har fortalt oss at han en natt ropte, han bare rett og slett skrek til Gud, for det var det han husket og kom på den natta. Det var det som på en måte bare automatisk kom, et rop til Gud. Og så var han på et sted der han møtte Magnus, hvis ikke jeg husker feil,
Og det tror jeg var ganske i oppstarten av arbeidet, eller vi hadde ikke holdt på så lenge. Men da kunne Magnus dele ideen, eller dele til stede. Mm. Fortelle han at det er mennesker som står på en liste som er villige til å hjelpe. Har du noe, på en måte, noe konkret? Kunne han spørre han, og det hadde han. Akkurat da var det konkrete hjelpebehovet hans, at han at klærene i huset og til barna, det hopet seg opp. Han trengte at noen kom og hjelpte han hjem og sorterte i tøyet. Mm. Det var på det, og så kan man nesten le litt av det, for det høres ut som en sånn, hva er det for en ting, ikke sant? Og så fikk vi svar på det, og det var en dame eller to som var hjemme hos han en gang i uka, og bretta tøy, ikke sant? Og så har vi sett ringvirkningen i ettertid da, når de fikk en relasjon, for det er jo ofte det som skjer når vi møter mennesker, ja. Så blir relasjonen dannet. Mm. Og så opplever mennesker godhet og kjærlighet, og det går ikke an å komme upåvirket fra det. Nei. Så da skjer det noe i hjertet for mennesker. Og i forhold til denne her mannen her, da, så var han mye alene, holdt jeg på å si. Mm. Og han ble etter hvert invitert med i et menighetsfellesskap, og fikk nye venner, og fikk på en måte si ja til Jesus på nytt igjen. Og det var liksom etter at noen hadde kommet hjem og bretta klær. Ja. Og det slår meg litt det der med kjærlighet og Jesu kjærlighet som han har gitt oss. Mm. At når man på en måte ønsker å gi det videre, ikke stenge det inn, det vi har fått, mm. så ser den kjærligheten ut som et eller annet. Ja. Ja. Og i dette tilfellet så det ut som å brette klær. Ja. Og i en annen sammenheng så den kjærligheten ut som et nytt kjøkken. Et nytt kjøkken. Ja. Da var det en mann som hadde det vanskelig på forskjellige måter, og han hadde slitt med rus. Mm-hmm. Og han henvendte seg til oss. Og da har vi det sånn i arbeidet at vi deler behovene opp i praktiske behov. Ja. Så har vi sosiale behov, mm-hmm. og arrangementer. Og dette var et praktisk behov som kom inn. Han trengte rett og slett litt i kjøkkenet. Var vanskelig. Han trengte hjelp der. Mm. Og så har vi en praktisk ansvarlig, ja. Even Torjussen, og han gikk på befaring da, som han gjør, for å finne ut av hvor mange mennesker trenger vi. Så viste det som han så at, nei, vet du hva, her, han mannen, han skal få et nytt kjøkken. Det bare fikk han fortsatt, sånn, det må vi gjøre for han. Mm. Og det var også etter det, et møte, ikke sant? Et møte med en person. Og så heier vi oss rundt, og han fikk med seg en gjeng som ønsker å være med på sånne praktiske ting da. Mm. Nei, jeg ser for meg hans sitt ansikt. Jeg var innom der en kveld selv. Og hvordan det er å få se når mennesker blir møtt av det da. Ja. Og der var det jo folk, sant? Et helt nytt kjøkken, det tar jo litt tid, så folk var hos han uke etter uke. Ja, visst. Og han, på en måte, jeg husker han gikk rundt der, jeg tror han skjønte helt hva som skjedde. Hvorfor er det folk, ikke sant? Det er folk hos meg, og de vil meg vel, og spiste sammen, ikke sant? Det ble en greie med det. Men hvordan ligger det an med økonomien oppi dette her? Du snakker om kjøkken, og du høres ut som det av og til, i hvert fall det praktiske, kan koste noe. Ja, og har du noe budsjett? Nei, altså, til stede er frivillig, og akkurat i det tilfellet med det kjøkkenet, så ordnet det seg. Det var egentlig helt utrolig. Da hadde vi vært og informert om til stede i en annen menighet i Grimstad, om arbeid, og da bestemte de seg vel for at de ønsket å gi en kollekt til stede på et møte som de skulle ha en annen gang. Og det var akkurat i den tiden der vi holdt på med det kjøkkenet. Og vi trengte 10 000, var det det? Jeg husker ikke helt beløpet. Men på den kollekten så kom det inn på krona akkurat det vi trengte. Fantastisk. Den dagen. Og det som er sterkt med han, jeg må bare fortelle det med han, for han er han døde, han, mannen som vi hjalp. Ja. Ikke så veldig lenge etterpå. Og da husker jeg at jeg var i Arendal misjonskirke for å skulle prate om til stede. Ja. Og så var det en fengselsprest som ledet møtet. Og jeg husker jeg grein. Jeg hadde sånn nød i hjertet. Det var et eller annet før jeg skulle informere den kvelden. Og så kommer han, fengselspresten, bort til meg før jeg skulle på og forklare. Og så tar han meg til siden og sier han, jeg vil bare at du skal vite at det at han med det kjøkkenet, han kjente jeg. Ja. Og så kunne han fortelle meg at før han døde, så hadde han samtaler med han. Ja. Der han selv fortalte om opplevelsen hans, at når folk hadde vært der inne, at
at han hadde valgt å ta imot Jesus. Mm. Og det er ikke alltid vi ser ringvirkninger, det er ikke alltid vi skal se det. Nei. Men det er akkurat da så gjorde man det. Mm. Jeg tenker sånn litt i forhold til det som vi snakket om helt i begynnelsen her, om den lignelsen om den faren som så sønnen sin mens han enda var på hjemvei. Det er jo fortellingen om det vi kaller den bortkomne sønnen. Og da snakket vi litt om her på TV at faren løp ham i møte og kysset ham mens han enda var på hjemvei. Og jeg opplever at dette stedeprosjektet er en god match her. At det er en måte å løpe en som er på hjemvei i møte på. For å hjelpe det mennesket til å komme hjem til Gud. Og for å velsigne det mennesket og vise Guds kjærlighet. Og da kan du som ser på TV Visjon Norge studio direkte i kveld, du kan gjøre som denne sønnen. Du kan si det til Jesus. Jeg er så trett av mitt eget. Kan jeg få lov å komme hjem, far i himmelen? Og så vil du møte far i himmelen, som har tenkt på deg helt siden du gikk bort fra ham. Og han vil så gjerne akkurat i kveld fortelle deg at du er ønsket så veldig velkommen hjem. Akkurat slik som du er. Med det du bærer og det du har. Du trenger ikke å forestille deg for far i himmelen. Han har talt hvert hodestrå, hodehår på ditt hode. Han kjenner til hele livet ditt. Og som Levi sang så fint her, han har ingen bebreidelse, far i himmelen. Når denne sønnen spurte far, kan jeg få komme hjem? Husker du meg enda som din sønn? Så kan vi lese at denne sønnen sier, kan jeg kanskje bare få lov å være en slave da, far? Siden jeg har dummet meg så veldig ut. Men da sa faren, slave kan du ikke være. Du er for alltid min sønn. Du kan komme hjem. Og det handler denne kvelden om. Og for deg som ikke har fulgt med hele tiden, vil jeg fortelle at jeg har en strålende gjest her. Og hun skal du få snakke litt med. Hun heter Maria Berge. Og Maria, vi sitter og prater litt om et prosjekt som du er med i. Noe som hjertet ditt banker for. Det heter Til stede. Det er et prosjekt i Grimstad som ikke handler om én kirke, men det er et tverrkirkelig nettverk, der dere prøver å lage en møteplass for de som vil hjelpe, og de som trenger hjelp. Kan du si litt til våre nye seere om dette her med at det er tverrkirkelig? Er dette noe alle byens kirker er med på? Nå etter hvert så har det blitt mange som har blitt representert. Vi har vært rundt og fått lov til å presentere arbeidet og vært litt mer offensive på den måten. Og utifra det så har folk skrevet seg på. Og så er det, synes vi, er bra, for vi er liksom ikke ute etter å ta noen folk, ikke sant? Vi er ikke ute etter å gå til Betania for å liksom, nå skal vi hanke de ut av sin sammenheng, eller nå skal vi dit og hanke de ut av sin sammenheng, men vi ønsker bare å styrke menighetene og kirkene og de kristne og andre som ønsker å gi på den måten, og at de skal få lov til det, og at de skal få lov til å stå i sine sammenhenger. Så det sier vi når vi er rundt, at bli med, og så får dere en gjeng i menigheten, og så hjelper dere han eller hun, eller hva det måtte være, der, og så sammen, og så står vi sammen om det. Og det, sånn får vi på en måte oppleve seg, tror folk på en måte, er det en del av det i menigheten sin, så er det på en måte sitt der de er. Ja. Jeg tenker hvis det sitter noen og ser på dette programmet fra Grimstad eller distriktet, og de har behov for hjelp, enten praktisk hjelp, eller åndelig hjelp, eller hva det måtte være, hva gjør de da, Maria? Ja, som jeg sa i sted, så er arbeidet er jo
lokalt i vår by, så det er på en måte Grimstad som er, ikke sant? Det har vært poenget vårt. Mm. Så folk som føler at de er i nød eller i en vanskelig situasjon, ta kontakt, skriv en mail. Ja. Gjerne få opp den adressen en gang til. Mm. Send inn behovet. Så kan du skrive telefonnummer, så kontakter vi deg. Kjempefint. Mm. Det er så bra. Og samme vil jeg si til folk i Norge, holdt jeg på å si, ja, som ser på, som kjenner i hjertet at det banker det for. At vi må mer ut. At vi må hjelpe de som trenger det. Ja, for du kunne kanskje, det sitter jeg og tenker på, ja, at dette her må jo endelig spres over hele Norge. Ja. For dette er noe alle kan være med på. Virkelig. Og jeg tror faktisk, slik som jeg erfarer det selv også, at det er massevis av mennesker som gjerne vil gjøre noe, ja, som ligger i deres gate. Mm. Hva vil du si til de som sitter nå rundt om det ganske land og tenker at dette har jeg lyst til å starte opp i egen by? Hva skal de begynne med da? Da synes jeg det er ikke sikkert hvis du går i en menighet, men hvis du går i en menighet eller en del av en fellesskap, så begynn å prate med folk. Del dine drømmer og tanker som ligger på ditt hjerte, at du har et ønske om å hjelpe med andre. Ja. For når man står sammen, så er det ofte litt lettere enn helt alene. Mm. Så finner du kanskje en eller to, så setter dere ned og snakker sammen. Det er ikke sikkert at det skal se ut akkurat sånn som til stede er bygd opp. Men setter dere ned og snakke sammen. Mm. Hensikten er jo bare at man har det hjertet som ønsker å gjøre, ja, vise Jesus sin kjærlighet og den godheten. Ja. Og så, som sagt, så går det an å kontakte oss hvis man ønsker mer informasjon om hvordan vi starter, eller materialet til det. Mm. Ja, gjør endelig det. Ja. Ja. Mm. Jeg lurer nå på, hva har dette gjort med kristenlivet ditt, at du er med i dette prosjektet, for å hjelpe de neste? Ja. Min bønn i hjertet, som jeg tror har blitt sterkere og sterkere etter det her, når man har både fått stått og se mer nød, men også stått og sett ringvirkninger av hva som skjer når mennesker blir berørt av godhet og kjærlighet. Ja. Så er min bønn til Gud om å knuse mitt hjerte. Bare gråt du, Maria. Jesus gråt også. Det er helt i orden, og det du snakker om nå, det rører veldig med følelsene. Og vi snakket litt om dette før du kom i studio, at kanskje du kom til å gråte, og jeg sa det er helt greit. Gjermund gråt også en skvett. Men jeg tenker det du snakker om nå, det er veldig følsomt. Du sier at Jesus knus hjertet mitt. Hva tenker du på da, Maria? Da tenker jeg på at at jeg ønsker at Jesus skal knuse hjertet mitt mer og mer for det som knuser hans sitt hjerte. Og hjelp meg å se mer av det du ser, og gå der du vil gå. Ja. Her har du litt papir, Maria. Ja. Takk for det. Til nesa din. Takk for det, du. Ja, og ikke bare til å for gå meg, men du vil for gå. Oss. På en måte knus hjertet vårt mer og mer. Mm. Og da på en måte vokser. Tenk at en har fått lov til, jeg tenker på mitt selv og mitt liv da. Mm. Jeg har vært så heldig opp gjennom livet med den familien og bare det landet jeg har fått lov til å vokse opp i. Mm. Og så har jeg likevel fått kjenne på Jesus sin kjærlighet, den har han vist meg. Ja. Samtidig så tenker jeg, eller så kjenner jeg så på den kjærlighet han har til de sine minste, eller de nød, de vanskelige situasjoner. Ja. Så det er på en måte, sånn har det vokst, hvis man kan si det sånn, og mer i det arbeidet. Og for meg så blir det liksom, det er alt, det er det handler om. Mm. Å få lov til å gi noe av det videre. Ja. Å få lov til å være en inspirator, eller hva det måtte være, for at andre kan være med. Mm. Men Jesus har snakket veldig sterkt om det. Jeg tenker på det som står i Matteus 25. Ja. Så sier Jesus, jeg var sulten,
og dere ga meg mat. Mm. Jeg var naken, og dere kledde meg. Mm. Jeg var tørst, og dere ga meg å drikke. Mm. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Mm. Og så svarer disiplene, de blir jo helt forskrekket, og så sier de, hæ, når så vi deg fremmed? Når var du sulten? Mm. Og tenker jeg, opplever den historien som Jesus på sin side tenker, skjønner dere ingenting? Jeg var sulten. Det er meg. Mm. Og her går vi langt over forstanden vår, og inn i en åndelig dimensjon. Når Jesus sier, det var meg det, så var den sultne. Det var meg som var tørst. Og det er ikke så veldig rart at når vi har med Guds rike å gjøre, og har med Jesus å gjøre, så er det ikke rart at vi begynner å lengte etter det som Jesus lengter etter. Og det er den som er sulten, og som er tørst, og som er naken, og som er fremmed, som er enke, som er farløs, som er ensom, og som er elendig. Og det er vel akkurat et tverssnitt av de dere i tilstede dette prosjektet i Grimstad ønsker å hjelpe. Og derfor så hadde jeg lyst til å spørre deg litt om dette med de fremmede. Jesus sier, det var meg. Du har også møtt fremmede, Maria. Mm. Også i sammenheng med tilstede. Ja. Opplever du at Gud taler til hjertet ditt gjennom dette skriftstedet? Ja, virkelig. På hvilken måte? Det var nesten rart at du sa det, for det er liksom det som har surret i hodet mitt, både det bibelverset og det stedet, men spesielt med de fremmede. Og da tenker jeg på noe som ligger mitt hjerte veldig nært. Flyktningene. Både de som har kommet og de som kommer. Og det er jo ikke en by i Norge som ikke blir påvirket av det. Nei. For kommuner må si ja til flere, og det kommer flere. Og de er fremmede. Og de trenger at noen tar imot dem. Og så blir det så alvorlig for meg når man vet hva de har gått igjennom, ikke sant? Av krig og traumer og helvete på jord. Og så har vi Jesus, og så bor han i hjertene våre med all sin kraft, med sin legedom. Han kan lege knuste hjerter, han kan jo gjøre alt. Og så er det akkurat som jeg på en måte, at det er sånn rop inni meg, og jeg tenker til oss da på en måte, med å ikke stenge inn den kjærligheten som jeg har gitt dere. Nei. Men øs den ut. Ja. Og det, når du sier det, så tenker jeg litt, når Jesus sier, det dere gjorde mot en av mine minste, det gjorde dere mot meg. Det er liksom, hadde vært liksom annerledes, hvis han hadde sagt at det du følte for en av mine minste, det følte du for meg. Jeg tenker det spiller jo ingen rolle om hva vi sitter og føler. Ja, vi synes det er så grusomt, altså. Nei, stakkars! Og det er en ting da, å sitte og føle. Men Jesus gikk rett på. Han sa, det du gjorde mot en av mine minste, det gjorde du mot meg. Og så sier han også, det du ikke gjorde mot en av disse mine minste, det gjorde du heller ikke mot meg. Og jeg synes det er fantastisk, akkurat det ordet, eller det, den betegnelsen dere har på konseptet, til stede, det innebærer for meg et ønske om å være til stede i andres virkelighet. Også de fremmede, også flyktningene, også den som trenger hjelp. Ja, og det er som du sier det der med å gjøre. Man kan ikke alltid forvente at det kommer noen og banker på døra. Og jeg tenker spesielt da med de flyktningene som kommer da. Uten foreldre og uten nettverk. De kommer bare ikke dumpende på døra. Men vi må tørre, vi må ta en telefon hvis det er det vi må gjøre. Ja. Til et mottak som er i nærheten. Eller. Og det er jo det også som vi ønsker egentlig til stede på en måte. Å hjelpe egentlig med det å legge til rette. Mm.
Og bli mer synlig da. Så folk vet hvor de kan henvende seg. Ja. Sånn at vi kan sette hjelp og sette folk i kontakt. Og så lever de tingene videre da. Og det er også så fint å tenke på. Man har jo glemt det. Vi har jo glemt det for lenge siden. Ikke sant? 2011 eller 2012. Men mye av det ruller og går fortsatt da. Hver uke med leksehjelp for eksempel. Leksehjelp, ja. Leksehjelp til tekninger. Det er jo kjempeaktuelt. Ja. Og vennefamilier. Ja. Øvelseskjøringen. Det er så mange relasjoner som blir dannet, og det ruller og går, og det fortsetter. Mm-hmm. Og det har ringvirkninger. Og vi har jo ikke peil, jeg holdt på å si, det er ikke nødvendigvis en agenda i den forstand, om å på en måte, jeg kan ikke frelse noen, men man kan gi av den kjærligheten som vi har fått. Ja. Og så kan vi vite at det forandrer liv langt inn i evigheten, og det har vi sett. Og her er jo vitnesbyrdene mange. Så egentlig hadde det vært så flott om vi kunne tatt med oss noen i studio direkte, Maria. Det kan vi kanskje gjøre en annen gang. Det kan vi gjøre en annen gang. Som kan fortelle hvordan de ble møtt av dere, av til stede. Og igjen da selvfølgelig av Jesus og hans kjærlighet. Jeg har Maria Berge med meg som gjest. Og Maria, vi har snakket frem og tilbake om mange ting. Og vi snakket litt om noe som jeg synes var veldig fint å høre fra deg. Du sa at du begynte i misjonskirken på grunn av et eller annet. Og så sier jeg til deg, men så ble du der. Og du fikk en opplevelse blant vennene dine at du var bra nok. Og derfor fikk du på en måte frimodighet til å fortsette å være i kirka, fortsette å være hos Jesus. Kan ikke du si noe til TV-seerne våre i kveld? Til akkurat de som ikke kjenner seg bra nok. Da vil jeg gjerne minne deg på, hvis du har glemt det, at det finnes ingen andre i denne verden som er akkurat som deg. Gud har en helt spesiell hensikt med ditt liv. Og det er ikke for sent hvis du tenker det sånn. Eller hvis livet er kaos, eller hvis du tenker jeg lever et liv som Gud ikke passer inn, så lengter han etter deg, uansett. Og han er ikke sånn at han tenker at ja, nå må du først få rydda opp i livet ditt. Han har lyst til å være med på opprydningen hvis det er en opprydning som trengs. Og så er han ikke sånn. Tenk at han ikke bare er sånn som står med åpne armer, klar til å ta deg imot når du vil hjem, men at han til og med kommer deg løpende i møte når du er klar. Men aller først, før det er snakk om opprydning i livet eller hva det måtte være, så ønsker han å holde deg og elske deg. Og elske deg helt til du forstår at du er virkelig elsket. Og at den kjærligheten, at den er ubetinget. Den er uforanderlig. Den er evig. Og den er ekte. Vi kan ikke gjøre noen ting for alle til, for å være bra nok. Og den kjærligheten, den er for deg. Maria Berge, jeg må takke deg så hjertelig for at du kom i studio. Det var så fint å prate med deg. Takk, Astrid. Nå er sendetiden vår snart slutt, skjønner du. Og da vil jeg bare takke så hjertelig til alle seerne, for at du slo følge med oss denne fredagskvelden.